Jeg bare er så lei av å diskutere den tenkte problemstillingen en eller annen rik person henvender seg over sosialhjelp hos NAV. Vi har absolutt ingen indikasjon eller empiri på at det skjer, men mange folk har en fordom om at det kan forekomme. Det vi derimot har forskningsmessig belegg for, er at folk kvier seg fra å gå på NAV når de trenger hjelp, når de er i nød. Matkøene vokser i norske byer, sosialhjelpskøene går ned, færre søker sosialhjelp, selv om folk åpenbart er i nød. Og så sier ikke vi at det ikke skal være lov i noe tilfelle, men vi sier at det skal NAV begrense seg med. Om vi hadde dette regelverket under pandemien, og jeg har ikke hørt en historie etter pandemien om at det sitter noe svindlere som på en måte var rike og hadde fete biler og fete hus, men som sitter igjen med masse sosialhjelpskroner etter pandemien. Den problemet sin tror jeg er ikke eksisterende. Mens derimot så fikk jo mange bedrifter da masse støtte under pandemien, og de var det jo ingen som krevde tilbake, men det er jo en annen sak.